nok en gang. Dere får deres liten pris senere. Lønn I himmelen. Så vil jeg gjerne takke et kjempefantastisk filmcrew. Fantastisk festlig arrangement, så det klart at vi har noen litt spesielle priser til noen litt spesielle folk. Da begynner vi med kanskje den mest spesielle av dem alle, og kanskje den også mest spesielle prisen, nemlig årets tighteste tights. Det går selvfølgelig til Paul Rikard Sofis. De store forsvarsprestasjonene, men en tror jeg vi alle kommer til å huske, og det var Lars Olav Hammers store di. Vær så god! Noen forsvarsjobber hardere enn andre. Årets mismatch of the year går til Anki Solis. Vi her ikke bare for å spille frisbee, vi her også for å feste. And no doubt about it, the winner of the party this year was Alex. Vi elsker alle frisbee. Vi vil at flere skal spille. Og for at det skal skje, så trenger vi folk som brenner for at flere får muligheten. Kanskje den viktigste prisen av de litt useriøse prisene årets recruiter, og den går til Anna Therese Hegg. Det. Sett igjen meg. Da kan du sette igjen.
Ja, bare rett igjen. Pancake med et veldig gjennomført NN. Mitt navn Erik Rammer Stålsen, jeg kommer fra Forbundet. Og så heldig å bli invitert her for å dele ut medaljen til NN. Og det veldig stas. Begynner nedenfra. Og bare leser resultatene. På åttende plass. NHHI. Mange ganger før. Vinner av Norgesmesterskapet mot starten. Pancake! Ha ha ha.
pancake.